Ragnhild Sele. Ett år på Tonheim folkehøyskole. Et år som au pair på andre siden kloden. I selveste Australia. Ex-fil, ex-fak. Bachelor i statsvitenskap. Tre år på HIOA. Institutt for journalistikk og mediefag. Eller journalisthøyskolen som den er kjent som. Et år som vikar i Dagsnytt i NRK. Tre år på desken i VG. Et år i A-magasinet. Nervesammenbrudd og sykemelding. Attføringskurs. Bachelor i religion. Barnehagelærer på HIOA. Styrer i Blåklokka barnehage. Personalsjef for barnehagelærerne i kommunen. Ja. Når jeg sitter der og holder på med episk syntaks og Bergman, og jeg ser liksom ikke mening i noen ting, hvem er det som bryr seg om det, liksom?